Hei, bruker du standarder? Da vil jeg anbefale deg å sjekke ut vår nye tjeneste som heter Utvidet tilgang til standarder. Det gir deg tilgang til å bruke standard på en helt annen måte enn tidligere. Via et abonnement på web for eksempel, så har du kun lov til å lese standarder. Med en utvidet tilgang til standarder, så kan du bruke innholdet i egen software, eller software skaffet til veie av en autorisert softwareleverandør som har en avtale om det med oss. Med en utvidet tilgang så kan du også utnytte standardene inn i egen kalkulasjonssystemer, inn i ditt eget kvalitetssystem for eksempel, ved at vi gir deg tilgangen til standarden gjennom en åpen PDF, eller et åpent Word-dokument, eller også XML, som lettere gjør dette på en helt annen måte. Finner du dette interessant og ser nytten av det, noe jeg virkelig håper du gjør, så ta kontakt med oss på salg@standard.no. Eller telefonnummeret vårt som er 627 83 87 00.